forskningsmiljø innen mikro- og nanosystemteknologi har gjenskapt den legendariske Pac-Man-labyrinten I mikroskopisk versjon, bare 1 millimeter I diameter. Denne har de lysatt I skarpe syntetiske farger, slik vi husker fra Pac-Man-spillet, og så har de sluppet encellede dyr inn I labyrinten, og deretter introdusert flercellede dyr som jakter på disse. Formålet med prosjektet å prøve å gjenskape et mer naturlig tredimensjonalt miljø, hvor disse dyrene vil møte på hindringer, vegger, kanaler, som de vil også møte I naturlig miljø de oppfører seg ut I naturen. Så her viser vi labyrinten med to forskjellige protozoo-arter. En da en uglena, variant som grønnfarget inneholder klorofyll og stavelignende form, og så har vi da en ciliat som på en måte vår Pac-Man-modell. Og den den som vi følger med nå, som en mer rund sølvlignende farge, som svømmer rundt litt som vilkårlig, men dog ganske kjapt på jakt etter føde. Så har vi introdusert en tredje art, som rotifer. Vi ser den helt til høyre I en sånn tilførselskanal nå, nå zoomer vi inn. Nå dyrene navigerer rundt og prøver å føle seg fram med hodet. Den har en fot som holder seg fast med. Og når den bestemmer seg for å svømme videre, så slipper den foten, og da navigerer da langs veggene på denne kanalsystemet. Og de svømmer ved hjelp av små hår da, som driver dem fremover langs siden av kroppen. Her har han funnet vei ut, og funnet noe som interessant her, en protozoo, en ciliat, som da svømmer unna. Og den fortsetter videre I et daglig tempo, og ser om det noe annet den kan spise på vei.